Hei! Ikke spør hvorfor jeg ligger her. Jeg skulle ønske jeg ikke trengte å ligge her, men jeg klarer ikke å gå. Jeg tenker å komme inn på det greiene der. Min forrige video var en pakkeåpning, hvor jeg pakket 7 Team of the Seasons og 1 Icon. Prime Icon Moments. Jeg sa Icon Prime Moments, men det heter jo Prime Icon Moments. Det kom en ny pakke igjen, det kom en ny Lightning Round, og jeg klarte selvfølgelig ikke å dy meg. Så jeg kjøpte flere pakker, og det er mulig at den pakkeåpningen her er sykere enn den jeg la ut her om dagen. Og det skal mye til, altså. Jeg kan si at jeg fikk en helt latterlig sum med Team of the Season so far. Jeg har aldri vært borte i noe sånn galskap før. Smell igjen en tommel opp, klarer vi 1000 likes på denne videoen her sånn. Hadde det vært amazing. Sub også, vi er så nært 19.000 følgere. Og så bare kos dere med videoen. Ok, klokken er 8, og skal være 100 pakker her nå. Skal være det, jeg antar det er det hvertfall. Deilig. Bare 55.000 da. Ok, de her kommer til å gå fort. Please. Vi starter med Team of the Season. Kom igjen. Spanskt. Se. Er det Busquets? Sergio Ramos? Decent. Cave starter med en Team of the Season. Det er faen ikke dårlig, ass. Dette her lå det bra. De går sakte, men sikkert nedover. Jeg er veldig sikker på at jeg rekker alle points, ass. Det er kjempebra. Kan vi få noe bra her? Vær så snill. Vi får en Team of the Week moment. Det er ikke noe jeg har lyst på akkurat nå. Come on. Og, ok, en walkout. La oss se hvilke flagg det er. Ok, Lacazette. Det er ikke så dårlig, men det hoppet jeg på en bappe, ass. En bappe igjen hadde vært så jævlig nice. Jeg tar den der, så absolutt. Ok, kom igjen. Nå sparer jeg til nytt lag her, sånn. Så nå trenger jeg litt over 3 millioner coins. Jeg begynner å nærme meg 2 mil nå. Kom igjen. Det er bare boards. Jeg gidder ikke boards. Jeg har jo egentlig ikke dårlig tid eller, føler jeg. Men ja, jeg selger alt faktisk. Jeg burde kanskje ikke ha gjort det. Jeg tar gjerne en Team of the Season til. Det er bare boards. De pakkene her går kjempetrekt ned, så jeg tror vi har god tid på oss, ass. Til å få, ja, til å, vi kan til og med kanskje til og med kjøpe. Yes, en Team of the Season. Kom igjen, noe bra nå, please. Hvem er dette her? Left mid? Å nei, hvem er dette her? Curtis. Denne så ikke så bra ut. Vi legger det inn. Åh, jeg har fått 1,93 rate da. Det er ganske, jeg er veldig, veldig fornøyd med Ramos. Det er jeg faktisk, ass. Team of the Season, kom igjen. Nei, det er walkout. Vi ser på walkouts nå. Circle. Yes, en opp igjen. Yes. Let's go. 300k rett i banken. Let's fucking go, bro. Deilig. Vi tjener så mye på det greiene her, ass. Jeg sverger, ikke kast bort penger på 1,25k-paks. Ta 100k-pakken, jeg sverger, ass. Så får vi en til Team of the Season. Kom igjen, få noe bra nå. Please, send det back. Please. Nei, det er det samme trollen igjen. Jeg har så lyst på Gomez. Jeg sverger, jeg har så lyst på Gomez. Oi, vi får Kane. Oi, vi får Sterling. Vi får et eller annet. Hva faen, for en pakke. Oh my god, for en pakke. For en pakke, what the frick. Oh my god, kom igjen. En til Team of the Season, please. Yes, enda en Team of the Season. No way. Simon. Nei, hvem er dette her? Er det Simon? Nei. Ja, ok, Doily. Ja, ok. Det går rett. Nå får vi så mye bra pakker her. Oh my fucking god. Dette er helt fantastisk. Jeg elsker det. Oh my god. Jeg er helt ekstasje. Oh my fucking god. Jeg får så mye bra nå. What the fuck er det som skjer egentlig? Team of the Season. Kom igjen. Nei, vi får bare boards. Vi skipper. Det kan godt hende at jeg faktisk velger å kjøpe points her, ass. Fy faen, de pakkene her er helt sinnssyke. Jeg kødder ikke, ass. De pakkene her er faktisk helt sinnssyke. Kom igjen. Jeg har en til Team of the Season. Kom igjen. Ja, send det back. Kom igjen. Nei, det er samme igjen. Troll, nå 2 ganger, ass. Vi skal kjøpe mer FIFA points, for det er masse pakker igjen. Jeg kommer til å kjøpe mer, for nå får vi så jævla mye bra her. Jeg kødder ikke, ass. Vi får dritmye bra pakker her nå. Kom igjen, Team of the Season. Team of the Season, deilig. Kom igjen. Engelsk. Hvem er dette her? Striker? Hvem er dette her? Oi! Mitropovic, eller hva han heter? Fy faen, for en spiller! Holy fuck! 92 rate, da! Det
Fernandinho også! Åh, fy faen! Fernandinho og Mitropers i samme pakke! Hva faen? Dette er nesten en sykere pakkeåpning enn vår forrige. Vi får 2/90 rate, Team of the Season i samme pakke. Holy shit, ass. Oh my fucking god, dette er helt sinnssykt. Jeg har aldri vært bort. Dette er villere. Dette er sykere enn min andre. Forrige pakkeåpning, jeg sverger. Kom igjen, Team of the Season. Nei! Åh, ok, det er walkout, det er walkout. Åh, striker, kom igjen. Centerback. Laporte. Bra, han har også fått en annen, et annet kort nå som er bra. Jeg er nesten fristet å kjøpe med mer FIFA points. Jeg kødder ikke engang, ass. Tots, deilig team of the season igjen. Oh my fucking god, hvor mange vi får. Hvem er dette her? Centerback? Hvem er dette her? Pepe! Oi. Pepe er jo kjempebra, tror jeg. Onana, ok, jeg tar de her, ass. Don't die on me now. Kom igjen. Please, bare funk. Vær så snill, funk. Please, vær så snill, funk. Jeg tror ikke det funker, boys. Jeg tror ikke det funker. Det er 16 000 igjen. Kom igjen, please. Jeg har ikke råd til å gå ut og inn og spille. Jeg har faktisk ikke mulighet til det. Faen, det funker ikke. Jeg må gå ut nå. Jeg håper det er flere pakker enn, ass. Det må være flere pakker enn. Det har gått kjempetrekk. Hva faen, hvorfor burde det ikke være pakker enn nå? Det gir jo ingen mening. Ultimate team, kom igjen. Ultimate team, kom igjen. Gå inn med en gang. Please. Please. Det er ikke så jævlig. Kom igjen. Vær snill, funk. Please, funk. Vær så snill, funk. Jeg ber deg. Vær så snill, funk. Kom igjen, det klarer du. Kom igjen. Hvorfor funker det ikke? Kom igjen. Vær så snill, funk. Bare, please, funk. Jeg ber deg til Jesus Kristus. 10 000. Kom igjen, det klarer jeg. Kom igjen. Vær så snill, bare funk. Nå har jeg rett og slett spillet 2 ganger. Vær så snill, funk. No fucking way. Oh my fucking god, FIFA 7, ass. Du er så jævlig laggy, ass. Jeg kommer ikke til å rekke det, for det spillet funker ikke. Det loader og loader, det skjer ingenting. Please. Deilig, det funker. Deilig. Ja, team of the season. Kom igjen. Nei. Ok, vet du hva? Det er han der er syk igjen. Han er 93 rate, da. Brant også. 2,90 rate av spillere. Jeg kan ikke prate høyt. Vi har besøk her. Jeg kan ikke prate høyt. Team of the season. Hva får jeg for noe? Please, for noe bra. Totsen, ass. Jeg har fått over 10. Garantert over 10, Tots. No fucking doubt. Jeg har fått så sykt mye bra nå, liksom. Enda en Tots. Oh my fucking god. Hvilken nation er det? Ok. Det er... Ok, jeg vet ikke vi... Er det Dembele? Det er Dembele. Oh my god. Jeg er kjempestressa. Beklager for at det er så jævlig stressa nå, men jeg prøver bare å pakke så mange som overhodet mulig her nå. Jeg pakka så jævlig mange tots nå, liksom. Jeg pakka så sykt mange. Jeg vet ikke hvor mange det er. Nei, så ikke bruker det på det. Last mother freaking pack. Team of the season. Kom igjen. Eller Icon. Kom igjen. Ok, det ble team of the week moments. Hva får vi for noe? Vi får spansk. Vi får centerback. Hvem er dette her? Oh my god. Vi fikk Courtois. Jeg er ikke helt sikker på om man sier det. Vi fikk han. Vi fikk Mitrovic. Vi fikk 2 Fernandinho. Nå kommer jeg nok til å bytte ut Fernandinho med... Det kan jeg komme til etterpå, men i hvert fall 2 av han. Vi fikk Brandt. Vi fikk Dembele. Grimaldo. Pepe. Doily. Vi fikk Rodak. Eller hva man sier det. Javi. Rodak igjen. Jævla troll. Cash, Dabo, Godi, Mbappe, Kane, Sterling, Handanovic, Vertonghen, jeg vet ikke om han sier det der, Di Maria, Fabinho, Koke, Rodriguez, Onana, Higuain, Visca, eller om han sier det. Ja, så er det de her da. De er ikke så bra. Fy faen, for en pakkeåpning. Jeg kødder ikke, ass. Dette er det sykeste jeg har vært med på i mitt liv, liksom.